Noen ganger når du taster inn ting i GeoGebra, kan du ha behov for å legge inn da en justering på aksene dine. På venstre side i algebrafeltet kan dere se her at jeg har lagt inn da et funksjonsuttrykk f av x er lik x, og tre punkter da for å representere dag 20, dag 60 og dag 100 i da forhold til hvordan en solsikke har da vokst. Det du da må gjøre er å se an situasjonen og hva oppgaven spør etter. Her har jeg for eksempel hatt løst en oppgave for å finne høyden på de ulike dagene. Men som du kan se her i grafikkfeltet, så er det slik at i standarden til GeoGebra, når du åpner det, så starter jo x- og y-aksen med 1, 2, 3, 4 bortover og så videre, og 1, 2, 3 og så videre oppover. Også det samme på negative sidene. Så hvis det her for eksempel er dager, og det her er høyden til planten, så kan vi jo se at 20 dager, 20 cm høy, det får vi jo ikke til her, for den går kun til 11, og den går til 7. Da må vi justere slik at vi får med all informasjonen som vi har behov for å få ut av denne grafen. For å justere aksene i GeoGebra, tar du og bruker da flytt grafikkfeltverktøyet. Det gjør at når den er markert, og du går over en av aksene, for eksempel y-aksen, så kan du se at du får dette verktøyet her, altså en pil som peker opp og ned i samme. Da kan du ta tak i aksen og dra nedover. Da kan vi se at den justerer seg. Og hvis vi slipper den, så stopper den der. Da kan vi se at grafen også fulgte etter, og vi kan da prøve å justere x-aksen på samme måte. Tar tak inn og drar. Og der kan vi se at de andre tingene jeg har lagt inn kommer også opp. Men da kan vi se at nå er jeg dag 20 og dag 60, da må jeg kanskje justere litt til på y-aksen. Og der har vi dag 100 også. Så for å justere aksene, velg verktøyet flytt grafikkfelt og ta tak i aksen du ønsker å justere. Pass på å få fram alt av den nødvendige informasjonen. Lykke til i videre arbeid med GeoGebra 6.